Og da er det igjen klart for norske stjerneduoen Nina Bråten og Blue Lloyd. Blue Lloyd, en 10-årig vallak etter Landor S. Og det er en Oldenburger, og det er Stall Dalen som eier Blue Lloyd. Nina, som har med seg 11 poeng, ble nummer 16 i Oslo, 7 i Verona, og dette er også årets norske mester. Fantastisk hoppende, feilfri grunnomgang i Verona og omhopping. Nå er det spennende å se hva Nina kan gjøre på denne her banen, som er enda kraftig større, hakket større enn det var i Verona. Veldig fint over okse nummer to der. Her tar Blue Lloyd litt tak. Nina er flink, sitter i ro, lar ikke hesten løpe vekk, holder kontroll på den. Bra gjort, legger inn 5 steg der ned til den rekken. Fornuftig Nina, så ikke hesten blir for flat. Den har så stor aksjon. Så forsiktig denne her, Blue Lloyd. Bra, Nina. Gode treff her på hinderne så langt. Det er veldig viktig. Skal vi se hva Nina velger å gjøre her fra den store trippelbaren. Viktig å ha aksjon her. Setter tilbake. Hun kommer litt nærme inn. Jobber bra her, energisk, og kommer over okseren, den lange okseren, og ut på rekken. Veldig bra, Nina Bråten og Blue Lloyd. 3 hinder igjen nå. Er vi nær en sensasjon her igjen, da? Perfekt treff på den, og så er det siste bøygeplanken. Hold ihop nå, Nina Bråten. Ja, det er feilfritt igjen! Dette er jo helt strålende av den norske ekvipasjen, og Nina er så glad, så glad. Ja, det var klokt ridd. Hun valgte å legge inn et steg ekstra ned til rekken der.